Nå er det snart tid for eggløsning. Det modne egget løsner fra eggstokken og kan bli befruktet når det støter på en sædcelle. Hvis menstruasjonen din er regelmessig, kan du beregne tidspunktet for din forventede eggløsning ved å regne 14 dager bakover fra starten av din neste menstruasjon. Egget kan befruktes i 24 timer, og sædceller lever i 72 timer. Hvis det skjer en befruktning, møter sædcellen i de fleste tilfeller egget i egglederen. Veien til egglederen er utrolig lang for en liten sædcelle. Spis og lev sunt. Ditt daglige kosthold bør være variert og rikt på vitaminer. Folat er meget viktig. Rådfør deg med lege, jordmor eller apotek. De kan fortelle deg hva som er best for deg og ditt kommende barn.